det er jo sånne enorme konflikter internt på rødgrønn side, då. Og så har du da i tillegg en historisk svak Arbeiderpartileder. Og jeg bekymrer for at alle kompromisser kommer til å ta Norge i feil retning. Det må jeg bare si da. Hmm. Jeg redd for oljefondet. Jeg redd for at det blir gitt konsesjoner som gjør at olje og gass gradvis blir faset ut. Jeg redd for at det blir åpnet for mye større innvandring, spesielt nå med Afghanistan. Jeg er bekymret. Og jeg vet ikke hvor sterkt, hva jeg skal si, det som Trump kaller djupstaten, the deep state, er lenger. Mm. Jeg vet ikke hvor sterk Finansdepartementet er, for å si det rett ut. Jeg tror det er svakere enn det våre er historisk. Så jeg er veldig spent på hvordan dette her går. Og hvis det at på en del ender sånn at det ikke blir SV, Senterpartiet, Arbeiderpartiet i flertall, men de må hjelpe MDG eller rett. Ja, we do live in interesting times. Det skal jo sies at det gro hele tiden samarbeid med Høyre. Høyre gikk med på alle de fornuftige reformene til gro. Men jeg ser ikke for meg at Jonas Gahr Støre er den type heller. Han er ikke autoritet nok til å... Fikker ikke Høyre og Arbeiderpartiet, er det så langt fra hverandre at ikke det er et regjeringsemne? Nei, det er ikke et regjeringsemne sammen. Det vil drepe begge partier helt, tror jeg, definitivt. Mm. Men under gro så var det jo sånn at, at Høyre støtta jo alt som var fornuftig som hun kom med. Å, men... Jeg tror ikke Støre har en sånn gjennomgående djup tanke om hva som er samfunnsøkonomisk lønnsomt, og hvordan du skal skru en stat sammen. Da. Han er vært så på mange plasser, den mannen der. Da. Jeg tror han er veldig god utreder, når han blir satt til å diskutere et problem fra mange sider. Men at han skal stamp his authority on... Nei... Du ser ikke en krigsgeneral der? Nei, det er ikke våg å stå som Daniel der heller. Altså, det er ikke... Nei. Det... Du tror det kommer til å bli noe bedre eller verre med Gahr Støre kontra Erna Solberg? Likevel mye annet til at det blir Gahr Støre nå, gjør det ikke det? Jo, jeg tror det blir han. Ja, det tror jeg. Ja, jeg tror det blir verre i den forstand at han har mye mindre forsonlige personer og partier samarbeider med det. Ja, det at det har vært høyere skatter i neste periode, det er jo sånn det skal være, men den langsiktige bærekraften til Norge er urolig for det. Erna Solberg har jo brukt alt for mye penger, men det er ikke skjedd sånne helt underlige ting under hele heller. Det skal jo sies. Og sånn sett så er det jo oljenæringen at gode vilkår, det er ikke vært så mye innvandring, det er ikke vært slept opp som veldig mye på nye velferdsgode. Oljefondet er ikke blitt herjet så mye med. Men jeg er nervøs hvis MDG og Rødt havner på vippen. Altså. Disse kompromisser som skal lages også, vet du. Ja. Og så er det i tillegg er det sånn at et statsbudsjett må jo vedtakes samlet. Og han kan ikke gå til Høyre og vedta et samlet. Arbeiderpartiet og regjeringen alene med, la oss si, 23%, og så skal de samarbeide med Høyre, og så må de til og med ha tredje parti for å få flertall. Hei! Ja, det blir spennende. Det er jo... Spennende. Jeg tror det blir verre enn spennende. Jeg tror det kan hende galt, altså. Ja, tror du det? Altså, Asle Toje er jo helt motsatt av deg der da vi snakket om det, for han tenkte sånn at, at kanskje det er godt med et regjeringsskift, rett og slett, ja, for å få noen friske toner inn der, og at han tenkte at det kommer ikke til å være så veldig mye. Jeg er veldig, veldig imot at det er regjeringen som sitter lenger enn 8 år. Det så det på Jens Stoltenberg også. På slutten var jo det bare all energi var borte. Ja. Og det samme, så ja, vi trenger et regjeringsskifte. Vi trenger det fine, det tror jeg, det, bare for å få fornyet. Se Angela Merkel, 16 år med henne,
De har ikke fiber engang i Tyskland. Det går over i sånn autopilot, ja. Autonomt. Og du og makt korrumperer. Ikke at de sier at Erna Solberg er korrupt til Jens Stoltenberg, men det blir svekte. Men hvis vi ender opp med et villnis av parti der alle kommer over sperregrensen, altså det er... Ja. et oljefond å tappe av. Nei, det kan bli interessant. Og tenk Afghanistan, da, vet du, hvis du får en flyktning i bølge igjen alle 2015. Skal samle SV, Rødt, Senterpartiet, Arbeiderpartiet bak en felles politikk der. Ja. Ja, det jeg har ikke jeg kjenner ikke, eller jeg har kanskje ikke reflektert så mye over det. Jeg har kanskje litt så tøy at jeg tar ikke sorgene på forskudd der, men det igjen da, det er jo pessimistene. Vi må kanskje... Jeg var veldig pessimistisk for Erna Solberg også. Det gikk jo akkurat så jeg trodde det. Jeg kom til å bruke penger sånn. Som jeg sa det. På, altså skeptisk til Solberg 2 da, eller? 1 og 2. 1 og 2, ja. Ja, ja. Ja. Men hva stemmer du da, eller er du åpen om det, eller har du noen slagside som du pleier å si? Oh, nei, nei, jeg stemte over hele fjølet. Jeg stemmer alltid taktisk. Ja, ok. Så, men jeg, nå kommer jeg til å sitte her rolig helt frem til valget. Og... Ikke noen forhåndsstemming på deg? Nei. Nei. Jeg skal følge med på Pols og Pols, og de er på en mening da. Mm. Ja. Jeg er mest bekymret for MLG. Ja, det skjønner jeg. Det må jeg bare innrømme. Ja. Fordi det er så langt vekk fra alt som er norsk tradisjon. Det er et spesielt parti. En profil på Ternikas 6 også. Så det er, ja. Profil, det er helt fantastisk. Ja. Tenk denne vaskandalen. Hun kommer ut, LAN kommer ut som et offer. Det er fantastisk. Ja, det er ganske utrolig. Kan du oppnå 27 milliarder? Hæ? 27 milliarder? Ja. Det var siste regning jeg så. Vi skal ikke by oss ut på det nå, men... Nei.